Hei folkens, så i dag det farsdag. Vent litt. Skal vi se om vi får litt lys her. Nei. Vent litt. Skal gå ut. Ja, her er det. Men i dag det farsdag. Jeg har spist en utrolig god farsdagskake. Ja. Men jeg tror nok, altså dere kan kjøpe klokken rundt 4. Dere kan kjøpe gave til faren, en liten gave, kanskje en kaffekopp som vi kjøpte, eller også en kake til å ha på sengen med kaffe. Eller hvis du ikke har gjort det, så kan du rett og slett bare... Vent litt, det er så dårlig lys her nå. Så kan du rett og slett bare gi kos og være snill. Ja, det setter vi veldig stor pris på det også. Skal vi se om vi får... Om vi skal gå ned trappen, ja. For da kan jeg vise farsdagskaken som vi spiste på hytten. Jeg filmer med selfie. Ja. Men uansett, Darkness, ny fra torsdag. Og Minnie, hva sier du til det? Er du lei deg for at det ikke er min i dag? Det kommer snart. Hun hadde nok vært fornøyd hvis hun fikk sånn kake. Skal vi se på den kaken, ja. Hvis det får noe fra bagen. Endelig. Fra bakerhuset. Det var en hvit sjokoladefotball. Sjekken står på denne sjokoladen. Hvis det er sånn. Skal vi se. Hvis det bare åpner ballasjen. Hvis det greier det. Ja, med en hår. Ja, så her er den. Jeg har tatt noen stykker. Oi, den må ned. Nei. Du, det er ikke til deg. Du, det er ikke til deg. Ja, det er ikke til deg. Hun er litt matla. Hvis dere håper dere ser noe. Ja. Men uansett, det er farsdagskaken. Så skal vi gå inn på rommet mitt. Bare for å vise rommet mitt. Ja, det er ganske råttet her. Ta på lyset. Du, det er ingenting til deg. Oi, dere. Jeg må gå inn i lyset. Må gå inn i lyset. Her. Vi leide en stor varebil til å ta alt bosset på hytten, for det var masse treplanker og diverse ting utenfor der. Så da leide vi en megastor varebil, som pappa kjører opp til byen, for det var der vi hentet den. Det var der vi hentet den. Og mamma kjører med en vanlig bil. Så jeg er alene med Minnie da. Som legger seg i saccosekken. Boksehanskene. Og her er boksesekken som skal opp snart. Og her er en veldig komfortabel stol. Og her er det farmorglasset mitt. Jeg tror ikke dere ser. Men ja, farmorglasset mitt. Nei, glasset fatet mitt, men jeg beklager det. Blander litt ord. Som er det eneste fatet igjen fra farmor. Ja. Ja, men jeg tror ikke det var farmor. Jeg vet ikke hvem det var, men uansett, det får bare være. Altså, nå går jeg inn på rommet mitt igjen. Og så her er jo jakken til Erik, han som dere så på Stålhånd, han er Stålhåndmannen. Og han som dere så, hvis dere har sett innefotball, dere
var han som vant. Så vanligvis, altså jeg er bedre enn han i fotball. Ikke for å være vrang med han. Ja, men sånn her skal ikke vi ha i trappen. Vi skal ikke ha noen sånn, slett. Vi skal gå opp. Vi skal ikke ha noen sånn i trappen, ikke sant? Ingen krok i trappen. Ikke bra. Lager den der. Men uansett, dere må si gratulerer med farsdagen til faren deres. Og så, oi, da var det jo bekmørk. Skal du gå inn på kjøkkenet? Oi. Og så her, hvis dere ser det, jeg tror ikke dere gjør det, men her var det da en hvit kommode, som vi tror vi skulle flytte den til stabburet på hytten. Kan filme litt fra hytten en gang. Og så skal vi få, det som er litt dumt, det tror ikke jeg kan, altså om noen uker, så tror ikke jeg at jeg får lov til å spille innefotball. Det er litt synd, fordi da får vi glasskap der. Sånn jeg visste der som kommoden var. Men uansett, ja, det blir litt synd. Det kan hende vi får flere videoer hos Erik med innefotball. Kanskje noen videoer med innefotball her fremover, helt til vi får glasskapet. Men det er i hvert fall bedre plass da. Der sengen til meg. Jeg tror ikke dere ser. Ja. Men uansett, stay cool. Og vis at du kan være sterk du også, for det er dere. Ha det. Elsker deg.